Noen ganger så legger vi på Riksteatret vårt program i rent overskudd. Og sånn er dette prosjektet som vi nå kommer med. Det heter Helt hekta. Og har du en lidenskap i livet, så er dette forestillingen for deg. Den handler om oppvekst. Den handler om å forelske seg i en aktivitet. Og sette alt inn på å få følge den på alle måter. Det er fortalt med stor humor, og da jeg fikk se forestillingen, så må jeg innrømme at jeg ble helt hekta. Og det kjenner jeg meg temmelig sikker på at enhver annen som oppsøker forestillingen, uansett om man er interessert i det den egentlig handler om, nemlig fotball, eller ikke, så vil man bli det. God fornøyelse.